God ettermiddag, og tusen takk for at foreldrene dine tvinger deg til å se på programmet. Unnskyld meg, professor Grevsven junior, men skulle ikke vi ha skolefri nå? Nei, vi skal lære mer. Unnskyld meg, professor Grevsven junior, men skulle ikke vi ha fri fra skolen nå? Nei, vi skal lære mer. Lære mer! I dag skal vi lære om kommunikasjon. Du 2013. Ungdommer og mobiltelefoner. Det går fort i disse dager. Men hvordan var egentlig kommunikasjonen før i tiden? Før vi fikk tekstmeldinger, var det vanlig å snakke i telefonen. Hva skjer? Ikke noe. Men i telefonens spede barndom måtte kommunikasjonen gå gjennom et sentralbord. Hva skjer? Ikke meget. Men hva var egentlig forløperen til telefonen? Jo, telegrafen. For å kommunisere via telegrafen måtte man kunne morsekode. Ved hjelp av lange eller korte pip kunne man kommunisere med en venn i for eksempel Mexico. Før disse relativt kvikke kommunikasjonsmetodene ble tatt i bruk, måtte man smøre seg med en god del tålmodighet før man fikk svar. Man brukte da selvfølgelig brev. Brevets mer lokale lillebror, rørposten, var også i en kort periode svært utbredt. Før disse teknologiske nyvinningene kom på banen, var det vanlig at kommunikasjon gikk på folkemunne. Hva skjer? Dette resulterte i Asbjørnsens kjente eventyrbok «Hva skjer?» og Moes litt mer ukjente oppfølger «Intet at melde». Man har funnet beviser på adspredte kommunikasjonsmodeller helt tilbake til steinalderen. Det værer seg røyksignaler, varder, helleristninger og avføring. Den tidligste dokumenterte kommunikasjonsmodellen kan vi lese om i Bibelen, da Moses ble kontaktet av en brennende busk. Hva skjer da? Ingenting. Vi har nå reist i kommunikasjonens historie. Men hva kan vi nå si om fremtiden? Ikke noe. Ingenting. Ikke meget. Slettes ingenting. Stor manko på håndfaste ting å si om fremtiden. Dubi-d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 ubi